Så hei, velkommen til neste økt i Big Data, store datasystemer. Og i den økten i dag, vi har tre økter denne uken, og i den økten i dag, da vil jeg gi en første oversikt av de komponenter som hjelper oss etter vi har brukt segmentering eller clustering. Vi har jo allerede snakket om segmentering og snakket om region growing, thresholding eller watershedding. Og de bruker vi ofte i big data og, ja, og behandler de data. Men etterpå å bruke data på en måte og se litt hva vi kan gjøre, da inkluderer jeg fire forskjellige komponenter som jeg synes er veldig viktige i big data, som jeg har brukt ofte, og som jeg synes er en av de viktigste komponenter for deres fremtid. Og spesielt når man snakker om pattern recognition, eller man snakker om face recognition, og så, da handler det ikke så mye om at man skal bruke det kun for face recognition, for eksempel. Man kan bruke slike ting i veldig mange forskjellige områder. Det er bare lurt at dere blir vant og forstår det, forstår den bakgrunnen, og forstår de teorier som ligger bakom det. Og da er det kjempeviktig for meg at dere blir vant med den bakgrunnen, og blir vant hvordan man kan bruke sånne metoder. Jeg har forberedt allerede massevis eksempler som jeg kommer å illustrere og visualisere i morgen. Jeg tenkte i dag på første omgang at vi må først snakke litt om hva er det viktigste, hva er det vi trenger, og spesielt når vi snakker om forskjellige datasets, hvordan kan vi bruke for eksempel pattern recognition, eller hvordan kan vi bruke motion estimation, optical flow, og hjelpe og forbedre våre applikasjoner, og hjelpe å bruke det, og hvordan kan vi bruke for eksempel face recognition i andre forskjellige områder. Og derfor har jeg inkludert en liten første oversikt av de forskjellige metoder som vi bruker. Og jeg kommer å snakke som en cirka halvtime, tre kvarter igjen, og gi en første innblikk hva det er vi handler om. For jeg synes, og spesielt i datateknikk, er det viktig at man begynner på en grov måte, og sen kan man gå videre og snakke litt mer i detail om slike ting. Den første tingen som vi begynner å snakke om er pattern recognition, og dere, eller de fleste av dere, har jo sikkert hatt machine learning og videre, og pattern recognition er en meget viktig begrep i forskjellige områder, machine learning, deep learning, eller i computer vision, eller i big data. Big data kan jo bety veldig mange forskjellige komponenter, og vi har jo allerede snakket om NLP, eller vi har snakket om clustering og K-means, og da kombinerer vi ofte den kompetansen, og kombinerer ofte de forskjellige blocks, eller de forskjellige komponenter der inne, og gjør noe innom det, og kanskje lager applikasjoner som kan virkelig gjenkjenne ting. Og da handler det om at man forstår, ok, hvorfor trenger jeg det, eller hvordan må jeg bruke for eksempel kunstig intelligens, hvordan må jeg bruke machine learning, eller supervised, eller unsupervised learning, eller deep learning, hvordan må jeg bruke det, i kombinasjon kanskje med PCA, altså Principal Component Analysis, hvordan må jeg bruke supervised learning med K-means, eller watershedding, og få den beste outputen der. Og da er det kjempeviktig for oss å forstå, ok, vi kan bruke kunstig intelligens metoder i veldig mange områder. Og kanskje dere husker når jeg fortalte om denne spesialiseringen helt i begynnelsen, da sa jeg, det er ikke så viktig hvilken spesialisering dere tar, om dere tar kunstig intelligens, eller dere tar spesialiseringen der, e-helse og så videre, for dere kommer uansett hvilken spesialisering dere bruker, kommer dere å bruke de viktige komponenter som vi trenger akkurat nå i realitet. Og da er det kunstig intelligens, da er det
supervised learning, da er det deep learning, da er det generelt kanskje convolutional neural network som alle snakker om. Og altså, uansett hva jeg må gjøre som datatekniker, kommer jeg å bruke det. Og det er ikke sånn at en spesialist i kunstig intelligens, kun den bruker CNN. Det er mange andre som må bruke en kombinasjon. Kanskje er det en forsker som jobber med kunstig intelligens som må gå inn mer i dybden. Men en datatekniker, om den jobber på skatteetaten, eller om den jobber med medisinsk data, eller om den jobber med forskjellige webapplikasjoner, uansett hva du jobber med, kommer du å jobbe med de forskjellige teknikker innom big data og innom machine learning og deep learning. Det er det som vi trenger. Da har vi en første liten oversikt som vi vet, og dere har jo allerede jobbet mye med forskjellige komponenter innom kunstig intelligens, og jeg trenger egentlig ikke fortelle så mye om det, men det handler mer om vi bruker big data og kunstig intelligens, da er det veldig viktig for oss at vi lager systemer som kan predikere noe, som vi kan lage trends, at vi kan forutse ting som kommer å skje. For ofte når vi bruker big data med kombinasjon av deep learning og machine learning, da vil vi lage systemer som kan lage en prognose. Vi lager prognosesystemer for å forutse fremtiden, og forutsier neste frame, og forutsier været for i morgen, og whatsoever. Men det er det som vi trenger det, og derfor er vi her og snakker om det. Om vi ser litt på de komponenter som vi har allerede snakket om i Big Data, da var jo det at vi må få inn de data på en fin representasjon, og senere etterpå må vi kanskje segmentere dette datasettet. Og vi segmenterer det med rich and growing, watershed, thresholding, eller name it, whatsoever. Men da må vi begynne å tenke, hvordan kan vi ekstrahere viss informasjon som blir kjempeviktig for oss, og kanskje identifisere ting på en bra måte. Og da finnes det et veldig stort begrep for oss som kan hjelpe oss å identifisere visse komponenter, og det heter feature extraction. Og jeg kommer å vise mange eksempler i morgen, hvordan feature extraction fungerer, men dere kan tenke, om jeg vil gjennomføre pattern recognition, og vil gjennomføre det med en blanding av big data, og identifisere objekter på en bra måte, da må jeg finne komponenter i min datasett som jeg kan identifisere. Og om man bruker testdata og forsøker å finne sånne komponenter som vi kan bruke og klassifisere data og så videre, da kan man tenke på forskjellige approaches, på forskjellige veier man kan tenke på. Og den første tingen som man kan tenke om man har en datasett, og jeg som vanlig bruker bildematerial, blir det ofte litt lettere. Da er den første metoden man kan forsøke å finne strukturer i en datasett, at man forsøker å sammenligne det. Man forsøker å sammenligne en viss template som man har som input template, og forsøker å sammenligne det med den store datasett. Det kaller man ofte template matching, og vi kommer også å snakke om template matching, om de store fordeler, om de store, eller om de krav. Ja, om de desastrøse ulempen som vi har der inne, men vi kommer også å snakke om hvorfor, eller hva vi bruker det til, og når vi bruker template matching. Template matching generelt forsøker å sammenligne ting. Vi forsøker å sammenligne komponenter, strukturer i en annen dataset. Men problemet og den største utfordringen før vi hopper inn i dybden og forklarer det på en annen måte, problemet med template matching er
Om jeg har en viss rotasjon i dette datasettet, jeg har en viss forandring der inne som gjør det veldig vanskelig for meg å finne de forskjellige komponenter der, da blir dette skikkelig problematisk, og jeg blir gjenkjent. Så jeg må finne metoder enten å rotere eller kalibrere de forskjellige komponentene, og kanskje gjøre den samme ligningen litt mer profesjonelt. Ellers, jeg må bare finne noen annen metode å gjøre det. Den store utfordringen, og derfor også den store ulempen med template matching, er at når jeg har en viss rotasjon og har en viss forandring i min datasett, da blir det kjempevanskelig for min datamaskin å gjenkjenne det. Derfor er template matching generelt veldig kjekt å bruke om jeg har en bra datasett, men ellers dårlig. Kjempedårlig. Derfor må vi finne andre representasjoner som kan hjelpe oss med dette. Om jeg snakker om noe som er mye mer profesjonelt, som blir brukt i hele verden, og som jeg kan bruke for alt mulig rart som jeg tenker, og vi kommer å snakke om det i veldig detalj, for det er en av de viktigste komponentene i signalprosessering i big data generelt. Og da snakker vi om feature extraction eller feature detection. Og features er en ting som vi kan forklare på en veldig lett måte. Om vi har features, da finnes det mange egenskaper vi kan ta av en datasett som kan være alt mulig rart. Men tenk på et eksempel. Om jeg har et bilde, og jeg tar kun den kantinformasjonen av dette bildet. Da har jeg kanter. Og kanter av for eksempel en face, altså en ansikt, altså, kan være veldig lett å gjenkjenne. En kantinformasjon. Så jeg kan ta kantinformasjoner i første omgang og gjenkjenne komponenter. Men hva kunne det være bedre, enda bedre, enn en kantinformasjon? Ja, om to forkanter møtes, om to kanter møtes, da lager de et hjørne. Så edges blir til corners. Så fra en edge, så, og de to edges møtes, og sen har vi corner. Vi har et corner som vi kan bruke i tillegg, og kanskje, altså kanskje lager vi systemer som kan gjøre det mye bedre for oss å gjenkjenne systemet. Og spesielt når vi snakker om face recognition, og spesielt når vi snakker om tracking, da er det sånn corner information, sånn hjørner information, hvor kantinformasjon møtes. Og lager vi punkter som vi kan mye lettere identifisere. Og derfor er det en veldig interessant punkt, spesielt i face recognition, som vi kan bruke, som gjør det mye lettere for oss å bruke kunstig intelligens i tillegg, og bruke få punkter i en datasett for å gjenkjenne ting. Og da snakker vi ikke om generelt face recognition, vi snakker om veldig lett identifikasjon av visse komponenter. Da kan vi lage overbevakelsessystemer, sikkerhetssystemer, da kan vi lage systemer som gjør det enklere for oss å logge seg på biometriske metoder og whatsoever. Og da snakker vi om alt mulig rart som kan være at vi går inn i en svømmebasseng og kanskje logger oss på med et fotavtrykk istedenfor face recognition. Så uansett hvilke slike komponenter vi bruker i dette tilfellet, kan vi bruke det i veldig mange forskjellige områder. Men dere må alltid tenke vi trenger systemer som jobber i real time.
Vi trenger systemer som kan prosessere store datasets i real time, og derfor må vi redusere sånne datasets. Vi må redusere de og finne de punkter som gjør det for oss at vi kan bruke de, at vi kan virkelig bruke bare 7 eller 12 stykker. Og om vi snakker om real time, og om vi snakker om face recognition, for instance, da trenger vi 7 til 12 punkter, sånne hjørner, corners, som vi kan bruke når kantinformasjon møtes. Det kan vi bruke å lage real time face recognition applikasjoner. Vi kan lage real time recognition, altså gjenkjenningsapplikasjoner, som vi kan bruke i veldig mange områder. Og problemet der, og den utfordringen der som vi har, er at egentlig den gjenkjenningen der er ikke så vanskelig å gjenføre lenger. Det er egentlig mer dette problemet som vi har, at vi må snakke om personlige data, vi må snakke om sikkerhetskomponenter, og vi må snakke om juss, vi må få etiske komponenter å få til. For om vi begynner med face recognition, da begynner vi kanskje med foot recognition, og kanskje helt plutselig snakker vi om ting som er kanskje litt intimere, og kanskje det blir litt vanskelig å snakke om. For det fanns faktisk veldig stor undersøkelse av recognition-systemet, som er veldig kjekt å lese. Jeg har en artikkel noe sted, og da var det veldig mye snakk om, ok, vi har fått det til å lage systemer som gjør det veldig lett å gjenkjenne ting, men vi har glemt å snakke mye om etikk, og vi har glemt om de er sikkerhetsaspekter. Og derfor er den komponenten som vi har, den komponenten blir viktigere og viktigere, at vi begynner å fokusere. Vi må finne metoder som vi også, som behandler den jussen, som behandler den etikken, liksom. Om vi ser på det som vanlig pipeline i face recognition, da ser vi at vi bruker, altså spesielt jeg bruker en komponent der inne veldig ofte, og da er det OpenCV. Og spiller ingen rolle om det er OpenCV C++ eller OpenCV Python. Vi bruker sånne systemer der inne. Og det som er viktig for meg, at dere forstår, er det viktig for meg å identifisere en objekt? Er det viktig for meg å identifisere at det er et menneske? Eller er det viktigere for meg, enda viktigere for meg, å identifisere hvem det var? Så det blir en veldig viktig for oss, en veldig viktig komponent for oss å identifisere, er det en objekt, altså object classification eller object identification, og så videre. Så vi kan snakke om mange forskjellige slike komponenter. Vi må få det til å finne den beste applikasjonen og den beste algoritmen for oss. Og da må vi lage systemer som kan ekstrahere sånne features som vi kan bruke etterpå. Men etterpå, da må vi bruke feature matching. Eller feature, ja, identification, for eksempel, og matcher de. Om vi lager features på en måte som er veldig kjekt å bruke, da er det en fordel med features der at de blir rotasjonsinvariant. Som betyr, selv om jeg har rotasjon, selv om jeg bruker rotasjon i mitt bilde, i min datasett, selv om det er litt rotert, det er kanskje litt forandret, om jeg kan lage systemer som lager fine features for meg, da kan jeg identifisere det uansett om det er rotert eller ikke. Og det er det som er kjempeviktig. En komponent der inne som vi bruker ofte i tillegg,
med segmentasjon, er noe som dere jobber med i smart-teknologi, og det er en Gaussian pyramid eller Laplacian pyramid. Jeg vil komprimere data på en lett måte, og jeg må finne forskjellige varianter av dette jeg vil gjenkjenne. Og selv om dere jobber i lag, og kanskje dere deler opp deres submissions til forskjellige personer, kan jeg bare anbefale til høyeste grad at dere har peiling hvordan en Gaussian pyramid er gjennomført. For om dere vil gjennomføre en face recognition eller en object recognition noen gang i fremtiden, da er det veldig ofte som pre-processing at dere bruker Gaussian pyramid eller Laplacian pyramid. Og det kan vi bruke der for å få en best out. Og teste litt. For kanskje vi må finne ting der inne. Men om dere leser litt om template matching, for eksempel her, eller leser litt generelt om template matching, da kan dere, eller da må dere innse at template matching er noe som vi må glemme i de fleste områder, i de fleste tilfeller. At vi kan dessverre ikke bruke det så mye. Om vi bruker feature extraction eller features, om vi lager fine features, og vi kommer og lager masse forskjellige features, og jeg kommer og viser hvilke features vi kommer og bruker, da kan vi bruke sånne features og bruke det og identifisere objekter. Og når vi lager features på en forskjellig måte, da kan vi kombinere features med kunstig intelligens, og kanskje lage prognoser til våre features, lage systemer til de egenskaper. Og som sagt, vi trenger ikke alltid å lage features som hjørne, eller som edges, og sånt, for det kan være litt som kryptisk. Og jeg bruker ordet features hele tiden. Det kan være andre komponenter, som for eksempel kunne være ja, overgang av forskjellige pikselverdier, overgang i en frekvensdomen, eller det kan være visse strukturer som trenger ikke være noen hjørne eller kantinformasjon. Det kan være masse forskjellige komponenter som vi kan bruke. Men vi kommer å snakke om de features i forskjellige varianter og ser litt at vi bruker dem når vi har trackere, at vi bruker det når vi har ja, prognosesystemer og så videre. Så vi kommer og ser hvordan vi kan bruke sånne features. Om man vil bli, om man synes, okay, shit, han bruker ordet features veldig ofte, jeg er litt nysgjerrig nå, hva kunne det være? Så kan jeg bare anbefale allerede, før vi har en forelesning om det, at man leser litt om SIFT features. Scale invariant feature detection eller feature transform. Da kan man bruke det, og det kan man lese litt om, altså SIFT features, som er en av de viktigste features i alle forskjellige områder. Og da snakker vi, da kan jeg, det spiller ingen rolle om jeg lager en filter i Snapchat, eller om jeg lager en overvåkelsessystem som skal følge etter, eller jeg lager et system for dronenavigasjon som skal følge og gjenkjenne et objekt og følge etter det. Alle de forskjellige komponenter der bruker SIFT-features. Og det bruker man i tillegg med convolutional rectors, eller i tillegg med kunstig intelligens, for å lage systemer som kan gjenkjenne, som kan lage prognosesystemer, eller som kan tracke systemer. Og det er det som er spennende for oss. Og da er det så stort å bruke. For dere må tenke, det finnes massevis forskjellige egenskaper i datasett som vi kan bruke og gjenkjenne. Men utfordringen er, om jeg har en fantastisk egenskap og finner det, og kanskje gjenkjenner en person, men den prosesseringen av denne personen tar 2 minutter å prosessere, eller tar kanskje 3 sekunder, 13 sekunder å prosessere, da er det alt for tregt å
Vi trenger systemer som jobber i real time. Vi trenger real time applications. Vi trenger ting som kan prosessere så kjapt som mulig at vi kan gjøre den beste outputen. For hva er vitsen å se på TV på et fotballspill om det er en skytter av 5 sekunder? Ingen kommer og ser på det. Og det er eksakt det som vi trenger. Vi trenger systemer i big data som kan jobbe veldig kjapt, men samtidig kan jobbe på en måte at outputen er så bra som mulig. Og da snakker vi om 90-95%. Det finnes forskning for dette som kan si om jeg bruker sånn ca. 60-70% innsats, at jeg kan nå ca. 90-95% output. Så jeg trenger ikke bruke så mye innsats. For det, kanskje dere vet det selv når man jobber og er student, at de rekker med, iblant med 90, eller rekker med, iblant med 60-70-80%, at man får sånn ca. 90% output. Og det er faktisk det samme om man jobber med algoritmer, spesielt om man jobber med gjenkjenning. Jeg kan jobbe med features som er kanskje 70%, 80% bra, men man kan lage en mye bedre output, 90%. Men om man vil få 100%, da må man bruke mye, mye, mye mer, mye mer innsats, eller mye mer prosesseringstid, eller mye mer mindre. For innsats kan det bety ganske mye forskjellig. Og det er det som er veldig viktig for oss. Så vi må finne metoder, vi må finne systemer som kan, i første omgang, kan hjelpe oss å prosessere datasett veldig kjapt, at vi har real-time-applikasjoner, men samtidig gjør det på en måte at vi er fornøyde. Hva er vitsen at vi har laget verdens beste algoritmer, som er utrolig kjapt å prosessere, mens etterpå kan vi ikke identifisere om det er en katt eller en hund, som vi trenger nok. Den fjerde komponenten som er så enormt viktig i big data, den heter motion estimation. Jeg har bare skrevet optical flow, for man har begynt å bruke ordet optical flow ganske mye nå i litteratur og i forskjellige komponenter, men egentlig er den komponenten det, der vi bruker motion estimation eller motion compensation. Og da spiller det ingen rolle om dere kjøper seg en veldig kjekk, fin TV på Elkjøp eller noen annen sted, eller om dere ser på en kinofilm, eller om dere har en fin skjerm fra Fujitsu eller Samsung eller Dell, whatever. Alt dette og denne komponenten der som vi snakker om, som vi bruker overalt, er innebygd i de fleste hardware-systemer nå. Og da snakker vi om HD, HD, da snakker vi om 4K, da snakker vi om Ultra 4K, da snakker vi om sharpness, da snakker vi om veldig fin identifikasjon eller prosessering av forskjellige forskjellige materialer. Og da snakker vi ikke om bilder generelt, da snakker vi om bevegelse av forskjellige komponenter. Og da blir det motion estimation som er viktig som utgangspunkt. Men hva er det egentlig, motion estimation? Om vi har litt, altså jeg kan egentlig begynne først, jeg begynner egentlig først med et bilde som jeg synes det er litt kjekt. Om vi ser på dette system som forsøker å estimere, og forsøker å estimere den bevegelsen i dette bildet, så ser vi litt av, vi har forskjellige objekter, og på grunn av den bevegelsen av de objekter, forsøker man å lage systemer som kanskje lager en prognose til de forskjellige objekter. Og da er det, om vi ser på en fotballkamp,
Red Bull Salzburg mot Bodø Glimt eller sånn. Og da ser vi i hardware-systemet, da ser vi på TV, og at den komponenten, at vi ser fotballen sjøl, blir veldig sharp, at det blir veldig fin og nøyaktig. Den komponenten, at alle de bevegelseskomponentene der inne er på en veldig sharp måte, og kan vi bruke på en veldig fin måte, da snakker vi om en komponent som heter motion estimation. Og det er innebygd i alle store TV-systemer, og det er innebygd i alle systemer som snakker om bevegelse. Og da er det viktig for oss å forstå litt hvordan det fungerer, eller optical flow. Som sagt, de fleste definerer noe motion estimation og optical flow. Optical flow er egentlig den blandingen av motion estimation og motion compensation. Vi forsøker å estimere, vi forsøker å predikere og forutse den bevegelsen i min datasett. Og som sagt, ikke bare bilder, veldig viktig også. De snakker om vær, vi snakker om økonomiske trends, vi snakker om veldig mye om sånne komponenter også i tillegg. Og veldig, veldig mye om kunstig intelligens med og prognosesystemet på alt mulig rart. Altså fra autonome fly, fra Google Maps og fra Kalman-filter med slike ting også. Så at man forsøker, om man kjører inn i en tunnel, at man forsøker å estimere hvordan går den bevegelsen videre. Og sånne ting. Så det er ikke bare det at vi bruker det, og at vi selvfølgelig bruker sånne komponenter som Kalman-filter, for eksempel, eller vi bruker ja, massevis forskjellige komponenter der. Og gjennom å forsøke å fullføre og implementere object tracking, autonome flysystemer osv. Så det er innebygd i veldig mange systemer. Og da kan man alltid tenke om jeg har en bevegelse system, eller har en bevegelse i et system, at jeg har ofte den utfordringen at jeg mister et signal, at jeg mister kanskje GPS-signalet, at jeg mister kanskje den eksakte posisjonen. Og da bruker jeg motion estimation og motion compensation for å finne den beste måten, eller finne den beste punkten der inne. Jeg begynner først med det som jeg syntes var mest interessant. Man bruker altså det som basisidé. Man bruker sin datasett i Big Data og lager den differensen mellom den aktuelle posisjonen og den differensen som har skjedd. Og på grunn av de to forskjellige informasjoner lager man en vektor. Man lager en vektor som man såkalt motion vektor, eller displacement object, eller displacement vektor. Man lager på grunn av på grunn av den previous, altså ting som har skjedd, og den aktuelle posisjonen, lager man system, altså lager man en motion, en bevegelsesvektor, som vi kan bruke og estimere neste blokk, eller estimere neste posisjon av mitt objekt. Så det er det som vi bruker helt i begynnelsen. Og da ser man det, og man deler det opp i forskjellige blokker. Og når man begynner med det, da finnes det den første metoden i motion estimation som heter block matching. Da bruker man det ofte på 8 ganger 8 eller 4 ganger 4, og forsøker å estimere slike motion-vektorer og finne den beste representasjonen og identifisere OK, shit, denne blokken her, den kommer å bevege seg til hit, og den kommer seg hit, og den kommer seg hit. Så man overfører sånne motion-vektorer og forsøker å lage
et nytt bilde. Og da snakker vi også om kunstig intelligens. Da snakker vi om ja, automatisk generering av bilder, automatisk generering av forskjellige filter. Og om dere bruker ja, kunstig intelligenssystemer som jeg har nettopp sett en som skal lage ja, video av seg selv, altså skal lage videos av deg mens du har en videokonferanse, og kanskje lage en filter på den måten at du ser ut som Mozart eller Beethoven, eller du ser ut som en katt. Og sånne reklame ser jeg hele tiden i Facebook. Om du vil gjennomføre sånne systemer i realitet, da trenger du eksakt sånne motion estimation, motion compensation algoritmer for at du kan predikere, at du kan forutse dette på en bra måte. Men den første gangen vi har brukt motion estimation og motion compensation på den måten, den første gangen vi har brukt det, var innebygd i MPEG-1. Og MPEG-1 er kanskje ikke så kjent for dere lenger, så om man brukte det i MPEG-2, er kanskje litt mer at dere kjenner det igjen. MPEG-2 var det som vi bruker fremdeles i DVD. DVD er jo ikke så mye brukt lenger, men dere er jo sikkert kjent at de fanns. Men også High Definition Television er basert på dette her. Så hver gang dere slår på og skrur på en TV, da er det motion estimation og motion compensation som blir brukt i hardware, innebygd der, for å estimere den fineste outputen for deres frame. Og dere må tenke at det må fungere skikkelig kjapt. For ellers kan jeg ikke se på en fotballkamp. Ellers blir det bare skikkelig tregt. Kanskje den østerrikske nasjonallag er jo tregt, at det er ikke viktig. Men det er kjempeviktig at vi får den beste outputen. Og da ser man om man kunne skru av eller få motion estimation eller motion compensation på en TV. Man kunne se en utrolig stor forskjell. Dessverre er det ikke mulig lenger å skru det av og skru det på. Men jeg kan bare si om dere ser på en videosnutt som er PAL eller fra NTSC fra gamle videokassett-tider, eller om dere bruker i videospillverden, bruker noe som heter aliasing eller anti-aliasing, dere kommer og ser en stor forskjell. Og det finnes faktisk, iblant finnes det visse komponenter på TV. Jeg har sett det på en Samsung TV, og jeg har sett det på en Panasonic TV, at man kunne skru av og på optical flow på en viss måte. Det kunne man gjøre. Så kanskje dere ser det noen gang, og det ser man spesielt om man ser på en fotballkamp, og det snakker jeg om det skjer mye, altså kanskje Østerrikes nasjonallag er ikke så, at vi ikke ser så mye, men om dere ser på Real Madrid eller på FC Barcelona, så kanskje skjer litt mer. Men dere kommer og ser den outputen, at det blir mye bedre, spesielt når vi snakker om bevegelse. Selvfølgelig, om jeg filmer noen naturopptak fra et fjell, og uten å bevege seg, det er kanskje litt fogler, altså. Ja, da kommer vi ikke se, og ikke se så mye forskjell. Så det var første inntrykk, og første input til pattern recognition, face recognition, og også template matching, og det er til slutt motion estimation, optical flow. Og i morgen kommer vi å snakke litt om eksempler, og kommer å vise litt eksempler, hvordan vi kan gjennomføre det, og hvordan vi kan bruke det, og lage et system som kan lage et prognose. Ok, og i morgen blir været i Bodø drit, eller ikke drit. Eller kanskje det blir alltid det, men ikke alltid. Eller i neste år blir bedriften min kommer og selger så masse produkter, og så videre. Så vi kan bruke optical flow på så mange forskjellige områder, og gjøre det
veldig kjekt å gjøre det på en bra måte, at vi virkelig kan forutse fremtiden i mange forskjellige områder. Så please, om dere synes det er interessant, jeg kan bare anbefale det, sette seg inn i dette temaet, for det er kjempeinteressant å bruke det på alle forskjellige måter. For det gjør det. Så takk for i dag. Synes dere har allerede vist masse kjekke ting, og vi kommer å snakke om det i morgen.